Forhandlingene i landbruksoppgjøret har havarert, og det er nå 1,3 milliarder som skiller tilbud og krav. Og derfor er det også mange bønder som er ute og hytter litt med nevene om dagen. Der ligger rundballer med sinte fjes og krasse kommentarer malt på seg langs veiene, og noen steder sperrer også traktorer hele trafikken. Og det har blant andre du opplevd, Johannes Lager junior fra Eiganes i Stavanger. Eiganes. Ja, jeg vet noen sier Eiganes, men det skrives Eiganes. Ja, men det heter Eiganes. Det er alltid ordet de. Men det var ikke poenget nå, Lager. Nei, men jeg bare sier det. For... Nei, jeg hører det. Ja, det er bra. Ja. Men fortell nå, hva var det som skjedde deg i går, Johannes? Ja, du altså, sønnen min, Preben Johannes, og noen venner hadde vært på hytten vår nede ved Holmene på Helvig for å surfe litt på Ognasanden og ta seg glatt vin og hygge seg litt der i helgen. Ja, Helvig, kan jeg bare legge til, det ligger en 6-7 mil sør for Stavanger, for de som ikke er kjent i området. Et ynda hytteområde for de som har litt penger. Ja. Og så var guttene litt uforsiktige da, så de kom til å drikke litt rødvin på søndagen også. Det er jo fort gjort, vet du. Ja. Så da måtte jo jeg ned og hente dem litt ut på eftermiddagen da. Ja, jeg skjønner. Ja, og så kom jeg kjørende med Cayennen, da, altså nedover mot Brusen. Og så står det altså plutselig en traktor og sperrer hele veien med en svære tilhenger på hvor det står «Nok er nok, Jens». Ja, da var det... Ja, det må ha vært noen nabokrangel eller noe, at noen har vært veldig sinte på en som heter Jens. Ja, det er jo ikke... Altså, du vet hvorfor de protesterer, bønderne? Ja, altså, jeg vet jo ikke hva de driver med der nede, det er jo... Nei, vel? Nei, men altså, så jeg gikk nå i alle fall ut av bilen, og så ba jeg vedkommende på en hyggelig måte om å flytte kjøretøyet sitt ut av veien, og det litt brennkvikt, ellers ville politiet måtte komme på plassen. Men det er jo en grunn til at de er ute og protesterer nå, ja, Lager. Ja, altså, grunn og grunn, det hjelper jo ikke Preben Johannes og hans venner at noen har en grunn til å la dem sitte strandet på Helvig uten at hjelpen kommer frem. Ja, men det hørtes jo ikke ut som de leier noen nød nede på hytter der, og... Ja. Jeg hadde jo kommet i skade for å putte nøkkelen til vinkjelleren i skjortlommen da vi var nede på onsdagen. Så de hadde bare den vinen som sto i stativet på kjøkkenet. Men hva er det du sier her nå? De var tomme for vin! Ja, så du mener at rødvinsfyller til din sønn er viktigere enn landbruksoppgjøret? Ja, altså, ærlig talt, men hva er det? Altså, skal ikke folk kunne ferdes fritt på veiene på grunn? Altså, hva er det? Hvilket... landbruksoppgjør. Landbruksoppgjør? Det er jo derfor bøndene aksjonerer. Ja, jeg har ikke... Dette må jo... Altså, hvis noen tar et oppgjør med disse bøndene, så er det bare helt på sin plass. For sånn går det altså ikke an å oppføre seg. Ja, mange vil jo utvilsomt si at det er du som ikke kan oppføre deg sånn. Hva for noe? Har du i det hele tatt satt deg inn i bøndenes situasjon før du begynner å klage nå på... I bøndenes situasjon? Ja. Ja, altså, bøndene har situert seg midt i veien. Det er det som er situasjonen. Hvem av dem er det som er satt inn i min situasjon? Vet du, jeg tror ikke sønnen din har vondt av å vente noen minutter ekstra på den rødvinen sin. Noen minutter? Altså, jeg måtte snu og kjøre langt tilbake og ta en omvei rundt Riksveien. Det tok nesten en halv time ekstra. En halv time? Ja, altså, det er prinsippet som gjelder her. Hvilket prinsipp? Prinsippet om at... Jeg skal forbi om at man har rett på sin egen rødvin. Ja, så din rødvin er altså viktigere enn landbruksoppgjøret. Hvilket landbruk... Hva er det til landbruksoppgjøret? Det er jo lønnsoppgjøret for bøndene, Lager. Det er landbruksoppgjøret hvor staten gir et tilbud om støtte til bøndene. Det er jo støtte til bøndene. Hva med litt støtte til meg heller? Og Preben Johannes, hvem er det som støtter oss? Det var en ganske rystende opplevelse for oss, dette. Jeg tipper dere klarte det, helt fint, jeg. Vet du, stakkars Preben Johannes, han måtte ta med seg rødvinen i bilen, da jeg endelig kom frem for i det hele tatt at vi skulle rekke kinoen hjemme. Og da måtte jeg kjøre denne svingete veien over bue for å unngå alle disse bønnene. Og da søler jo guttene rødvin over hele baksetet. Hvem er det som skal betale for rensingen av dette? Det skal jo du betale, selvfølgelig skal du. Ja, det får vi nå se på. Jeg har nå kontaktet advokat, og jeg vurderer å saksøke disse bønnene. Saksøker hvem da? Bøndene! Ja, hvilke bøndene? Alle bøndene! Ja, du bryr deg ikke så mye om andre folk, du, gjør du vel, Lager? Vet, det er de som ikke bryr seg om meg. Nei vel? Nei, jeg lurer på hvorfor det er. Ja, det gjør jeg grunn, jeg også. Ja, det
Greit. Men du skal ha takk for at du var med oss uansett, så får du ha lykke til med rødvinsflekkene dine, Lago. Ja, takk for det. Hei så lenge da. Hei. Ja.